Jeg heter Heidi, jeg er fagkonsulent i Bardum. Jeg skal nå fortelle dere om et ePI Light-sete, som er et bilsete, som er et litt enklere sete enn det andre ePI-setet som vi har. Det er en brukervekt på opp til 36 kilo. Det veier 7 kilo. Det har Isofix. Det har en fempunktsbelte, som gjør at det for barn som trenger posisjonering og sitte godt, så er det bra, men for barn som trenger litt mer støtte, så trenger du et litt mer avansert sete. Dette er også veldig bra å bruke for de som skal i taxi til og fra barnehagen eller skolen eller har flere biler, fordi det veier såpass lite at du kan løfte det inn og ut av de forskjellige bilene uten at du får vondt i ryggen og sliter deg helt ut. Her har dere da ePI Light-setet. Enkelt og fint sete. God fempunktscelle. Du setter inn en og en her. Som gjør at hvis du har et litt urolig barn, så er det lett å få inn en av gangen, i stedet for at du må samle to og få det inn. Her strammer du opp, får barnet godt plassert inn i setet. Om du må ha høyere nakkestøtte, tar du tak bak her, løfter opp og ned. Hvis du vil ha barnet i en litt hvileposisjon, tar du tak her, drar ut her, så får du en litt bedre posisjon for barnet, hvis det eventuelt skulle sovne, eller trenger å slappe av litt. Husk alltid at selv om du har denne selen på, så må bilbeltet på. Bilbeltet er sikkerheten i forhold til en krasj. Inn her oppe. Følg de røde. Rød. Og ned i sikkerhetsbeltet her. Da er barnet godt sikret i forhold til posisjonering, men også i forhold til sikkerheten ved en krasj, eventuelt krasj. Nå skal jeg vise dere hvordan vi tar inn og ut Isofixen på dette setet her. Isofixen følger med på setet, så det er ikke noen enkle komponenter eller sånn. Det sitter fast i setet. Tar jeg her, tak. Her er det en rød knapp på begge sider. Åpne, åpne. Setet er løst. Enkelt og greit.